Ulike nevrologiske tester har blitt introdusert i undersøkelsene av flere av kroppssystemene. Her er noen andre tester som ikke har blitt vist og beskrevet tidligere. Finger-neseprøve viser koordinering. Pasienten har åpna øynene, strekker arm til siden og beveger arm mot ansiktet og setter pekefingeren på nesetippen. Raskt alternerende bevegelser tester koordinasjon. Pasienten vender håndflatene raskt opp og ned på bord eller lår. Grafisticia er en gjenkjennelsestest i huden, hvor en gjenkjenner lett følelser i sammenheng med forståelse av ord eller tall. For å teste styrke og motorisk funksjon i beina, skal pasienten presse knærne utover, mens sykepleier presser innover, deretter omvendt.